Nederst i bildet så ser vi åtepinnen. Der. Og her ser vi gitteret som minken skal presse til side. Og da løses slagmekanismen ut. Nå skal jeg spenne slagmekanismen. Da har vi en egen streng til å spenne mekanismen. Strengen går inn på siden og hektes inn under en krok. Og så dras hele mekanismen opp. Og så spennes den bak gitteret. Og når vi nå putter inn en pinn her, som minken kommer inn sånn, og den skal inn og ta åte, da dytter den på gitteret her. Og da var det takk for i dag.